Nå det flere som syns at læreryrket spennende, flere som vil anbefale det til andre, og flere som kan tenke seg å bli lærer selv. Og det jo en gledelig utvikling I forhold til at vi både har hatt en kampanje, vi har fått en ny lærerutdanning, og vi har GNIST-partnerskapet, som forener gode krefter gjennom mange organisasjoner og myndighetene I samarbeid for å ta et ansvar for at vi får flere gode lærere. Hyggelig. Vi får vel se da, vet du, om du har det I deg. Vi opptatt av å finne så gode lærere som mulig. Vi vil jo ikke ha hva som helst inn I klasserommet. Vi begynner med en liten gjenkjennelsestest. Har du sett noen av disse før, og vet du hva de drev med? Oi. Dette ikke sånn man søker på lærerskolen. Det man klar over det. Dette en liten sånn aktivitet. Som skal gjøre at du tenker, dette veldig interessant, for nå har jeg lyst til å søke. Når det gjelder nye lærerutdanningen, så begynner vi med den nå I høst. Største forskjellen fra dagens lærerutdanning at vi har et mye større og bedre pedagogikkfag. Vi har et mye tettere kontakt med praksis, slik at forholdet mellom teorien I utdanningen og praksisen ikke blir så stort, og elevene ikke får dette berømmelige praksissjokket. De skal lære seg til å være ute I skolen så tidlig som mulig. Og så har vi altså delt utdanningen I to, slik at man nå må ta et valg om man vil bli grunnskolelærer for barnetrinnet eller for ungdomstrinnet. Så vi har store forventninger til den nye lærerutdanningen, og til at nå stadig flere vil søke seg til lærerutdanningen. Vi spente foran samordnet opptak, og håper at det kommer til å bekrefte denne tendensen.